Lonely, I'm Mr. Lonely. Heia, det er meg igjen. Dere husker vel fra del 2 at det endte med at hun Elise kom og ga meg en nuss. Og hun Mathilde og de kom. La meg, og Mathilde er så snill. Og Mathilde er skikkelig kul, og Elise er veldig kul. Jeg er veldig glad i det. Så vi får se, nå. Om jeg får lov til å være lamme og ta bilder av meg. Caroline følger langt. Jo, men folk har lov til å være med. Jeg har aldri sett så fint bilder da. Få se, kan jeg få se bilder? Æsj, det var bursdag! Kan jeg få se bilder? Det var drittfint. Det var drittstøkt. Du er så fotogen. Nei. Drittfint. Nei, men hallo. Kanskje jeg får lov til å være med? Jeg så forferdelig ut. Det skal bort, det skal slettes. Folk har lov til å være med. Nei. Hvorfor ikke? Og håret mitt er jo grusomt. Det er nydelig. Det er ikke artig grusomt. Å gå alene, Mathilde. Kan jeg få være med? Nei. Hvorfor ikke? Hvorfor er dere sånn mot meg? Jeg er veldig redd for å gå alene. Ja, synd. Finne venn. Det er ikke noen venn her. Nei, synd. Kom, gå. Slutt å ødelegge bildene. Jo, men... Hva mot den leker? Kan ikke jeg få være alene med sånn? Modell. Ta bilde. Hvordan har du filmet den der? Look in the camera. Jeg skjønner ikke hva som er så galt med meg. Jeg er jo bare meg selv. Hvorfor gjør jeg det? Alle har forskjellige utseende. Det synes jeg alle skal få lov. Du så litt grafiet ditt med hår og ansikt. Elise, kan ikke jeg få lov til å være med dere? Se hår! Okay, you know it, so move on. Se, kan ikke jeg også få være med? You're just original. You need to look one. Okay, ja, men da kan jeg ta ut håret mitt. You're not muficum. Ja, men jeg kan ta ut håret mitt. You're just ruining. You're just ruining. Can you take a... Yes, we're ready.